Mitt navn er Andy Philip, og jeg går på Elenergi og Ekom her på Odda videregående skole. Jeg er ganske nøyd med linjen, faktisk. Det er det jeg så for meg, egentlig. Der du får gjort en god del med hendene, som jeg er veldig glad i. Og i tillegg så er det litt sånne utregninger og sånn praktisk kunnskap som du bruker. Så du ser fort sammenhengen mellom det du lærer å lese i en bok, og det du får gjort med hendene. Vi hørte at vi kom til å få besøk, og så tenkte jeg at da må vi representere skolen på en god måte. Så bestemt i skolen med dress. Så det er litt sånn av de tingene vi finner på her på Lektor og på Odda. Jeg vil absolutt anbefale Elenergi og Ekom.